det vil jo vise seg med, i dagene som kommer, men det, nå kjennes det jo kjempedeilig å avslutte sesongen med 3 poeng. Få liksom good feeling når det hele over, og slippe å tenke bak igjen til Lerkendal for å få siste forrige god opplevelse. Og forhåpentligvis så er den gode følelsen hos folk som har vært her og støttet oss i år, og så at de gleder seg til neste av de også. Hva er det som stemte i dag, som ikke har stemt i de siste kampene? Sånne fotballkamper, det er jo sjelden helt svart-hvitt. Men i dag så får vi litt større rom utover i kampen, så vi klarer å utnytte, vi klarer å lykkes bedre offensivt. Når vi får uttelling i andre omgang, så hjelper det til at vi spesielt andre omganger får, liksom, føles bra, det flyter bra, og vi spiller bra og vinner. Og da er det veldig mye lettere å være positiv til det som skjer. Positiv, altså hvis du ser hele din første sesong under ett, er du fornøyd? Ja, det synes jeg vi skal være store nok til å være, for vi har så å si nådd målsetningen vår til punkt og prikke. Mangler ørlite grann, og det er ikke så veldig ofte du kan stå og si at du har gjort det. Har vel kanskje overgått enkelte folk sine forventninger til oss også. Og så er det liksom malurten i begeret at vi, når vi var så veldig gode en periode, så har vi duppet litt for mye ned på slutten for at vi kan være sånn strålende fornøyd likevel.